Hallo? Hei, hei! Du, kom inn! Har vi mulighet til å stille noen spørsmål på 3 minutter, da? Ja, kjør i vei! Du, hva holdt du på med rett før vi kom? Jeg var inn på badet og sminket meg. Er du morgengretten? Nei. Hva gjør deg mest irritert? Urettferdighet. Hva gjør deg glad? Å få ros. Du, hva bruker du mest tid på her inne? Sminke meg, selvfølgelig. Hva er din viktigste morgenrutine? Å drikke kaffe. Har du noe unnværlig i leiligheten din? Ja, da må jeg vise dere TV-en min, 50-tommeren. Whoops! Beste med å være sportsanker? Å få leve i idrettens verden. Hvor ofte trener du? Mellom 0-3 ganger i uka. Hva trener du? Styrke, løping, slinge. Hvilke idrett har du drevet på selv? Friidrett. Hvilke idrett er du dårligst til? Å løpe veldig langt. Hva er det flaueste du har gjort på TV? Sagt at et ishockeylag vant 12-5 på sønnen, det. Er du opptatt av klær? Ja. Kan vi få se garderoben din? Nei, fordi da, hvis jeg hadde åpnet skapet, så hadde klærne falt ut. Men du skal få se en kjole som jeg er veldig glad i. Ja! Whoops! Den her. Hvorfor er du så glad i den? For jeg synes den er fin, og så blir du tynnere i den. Kan klær skape folk? Absolutt. Hva tenker du om å bli sett på som et stilikon? Og jeg er da ikke noe stilikon. Det er du. Hvem i Norge har best stil, synes du? Jenny Skavlan. Hvilke plagg er mest undervurdert i Norge? Ho. Hatter, kanskje? Ja. Du, har du noen gang bommet helt på hårfrisyren? Ja. Har du et bilde av det? Altså, jeg synes ikke jeg bommet, men TV-serien synes det. Hva var det som gikk gærent der? Jeg synes ikke det gikk gærent, da. Men på mye krus, antageligvis. Hva drømte du om å bli når du var barn? Sportsanker. Favoritt TV-serie? Borgen. Hva får deg til å le? Satire. Hvem er den morsomste i Norge? Det var Annika Thærland, og jeg synes ikke lenger. Kan du fortelle meg hvilke OL-låt du liker aller best gjennom tidene? One Moment in Time med Whitney Houston. Og kan du ikke synge en strofe for oss? Give me one moment in time. Nydelig! Du, synge i operan eller være naken på sending? Synge i operan har jeg faktisk gjort. Oi, gratulerer! Takk! Fjell eller vann? Vann. Sommer eller vinter? Sommer. Hvor slapper du best deg i leiligheten? Her! Hva gjør du for å lade batteriene? Ser en romantisk film. Hva er det mest komiske ryktet du har hørt om deg selv? Det må være at jeg skulle hatt et kjærlighetsforhold til vokalisten jeg ser i seg. Hva trenger du, hva synes du verden trenger mer av? Raushet og vett. Hvilke valg er du mest fornøyd med å ha tatt her i livet? At jeg ble sportsjournalist. Hvis livet ditt var en sang, hva ville tittelen vært? I have lived my dream. Med det så kan jeg si at det har gått 3 minutter, så vi blir nødt til å gå, vi da. Ok! Du, tusen takk for at vi fikk lov å komme. Bare hyggelig!